Jeg heter Julius André Andreassen og spiller tennis fordi jeg synes det gøy. Jeg føler jeg en aggressiv spiller som liker å komme fram på nett og avgjøre ballene. Det som motiverer meg for å komme ned på tennisbanen egentlig at jeg synes det gøy å møte spillerne, samtidig som jeg også synes det gøy å spille spill. Mitt kortsiktige mål å gjøre det så godt som mulig i NM. Det vanskelig å anse noe resultat ennå, men vi får se hvordan det går. Mitt langsiktige mål kanskje å samle så mye poeng som mulig da, i ITF, og kanskje videre klatre opp på den rankinglisten da.